snowballer til å spille gutta her. Eller, det er bare meg. Men jeg tenkte på en ting. Klokka er nå 7:15 på morgenen. 1. desember. Ja, men jeg vet ikke helt når denne her blir lagt ut. Men jeg tenkte på en ting. Siden Nico, han er jo på skolen. Og han går på skole. Men det gjør ikke jeg. Altså, jeg har en fast jobb. Eller, ikke enda, ja. Ikke helt enda. Så, jeg har ikke så mye å gjøre om dagen. Så, sitter bare egentlig og kjeder meg, egentlig, og venter til Nico er ferdig på skolen. Så da tenkte jeg på kanskje, siden jeg kjeder meg så mye, hvorfor ikke bare lage noen videoer om hva jeg gjør når jeg ikke går på skolen. Eller hva jeg gjør, og ja. Jeg skal flytte, altså bare jeg da, bare jeg skal flytte inn i garasjen hos mora mi. Jeg har en garasje hos faren min, men hos mora mi skal også flytte inn i en garasje. Og da fant jeg det kameraet her. Som jeg fikk da jeg var mindre. Og da tenkte jeg, hvorfor ikke bare lage noen videoer om hva jeg gjør når jeg ikke går på skolen. Så det har jeg faktisk tenkt å gjøre, så vi får se hva som, om det her blir en serie, eller om det her blir bare den første og siste videoen. Det får vi se på. Det ser ikke så aller verst ut, men egentlig så er det noe dritt. Jeg aner ikke hvordan lydkvaliteten, eller hvordan kvaliteten blir egentlig. Men hvis lydkvaliteten blir utrolig dårlig, så kan jeg sikkert synkronisere det med å bruke mikrofonen som er på den her. For det er jo ikke så gærent mikrofonen der. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke? Så får vi se hvordan det går. Ja, nye planer. Den dritten her. Knakk. Ja, så da må vi fikse det. Før frokost. Ja da. Ja. Da ble den sveisa på da. Som dere ser. Det ble jo bra det, jeg får håpe at det holder. Så er det bare å sette den på, så er det greit. Da skal jeg ha frokost. Sånn, da får vi håpe at den står der, sitter der. At den ikke faller av. Men ja, da blir det frokost. Se her, ja. Det er frokosten sin. Nå har jeg kommet til skolen til Nico. Filmer du? Ja. Gjør du det? Ja. Jeg fikk ut på håret. Uff. Ja. Nei, husk at Skywars skal ut på... Ja, vi må rekorde først da. Ja, Skywars skal ut på onsdag, så vi kan ikke rekorde mer. Ikke blå sofaen der. Halla ballen her, det er uvant på deg, du må dette da hende enda lenger ut. Ja, du må det. Det er derfor vi må sende den opp etter. Jeg må gjøre sånn hver gang vi rekorde. Halla, mamma, halla, halla, du må spille gutta her. Halla. Bare vent til sommeren, da bruker jeg ikke den der feite boblejæveren her. Er det så viktig å filme meg i detalj? Ja. Jævlig. Oh yeah! Den er ikke så bra. Oh jo ass, det er super kvalitet på din. Det er det ikke, det er ikke kvalitet på din. Jo, det er super kvalitet på din. Nå har jeg filmet 2 minutter. Og det verste er jeg har sånn 3 timer til, eller 4 timer til skolen. Altså,
Jeg hadde filmet mye mer, men noen av klippene, eller de som ble for lange, de ble helt grønne. Så jeg tror de ble ødelagt, pluss at alle filene som ble filmet kom i AVI-fil, tror jeg. Så jeg, og den ville ikke sånn i Vegas ha, så da måtte jeg ta den inn i Handbrake og gjøre det om til MP4-fil. Og det var de klippene som dere fikk se nå mer, men det var ikke så mye mer uansett. Det var bare to andre klipp, men det var bare nesten ikke noe spesielt. Siden jeg har ikke gjort så mye annet spesielt, jeg har bare vært hjemme resten av greia og bare gamet litt og sånne ting. Så det er ikke så mye jeg har gjort, men neste gang så håper jeg skal gjøre mer, for da skal jeg ut med noen og på møter og sånt, så det var bare det. Så ta og lik videoen hvis du synes det var greit, så får vi se om jeg må skaffe meg bedre kamera, den driten her. Må skaffe meg bedre kamera, så får vi se om det blir noe bedre etter hvert. Så snakkes vi. Shalabais. Yo!